Regjeringen sier at de fortsatt vil satse på nordområdene. Jeg synes at det er flott at regjeringen fortsetter dette engasjementet. Men regjeringen står i gjeld til den forrige borgerlige regjeringen. Høyres utenriksminister Jan Petersen satte nordområdene på agendaen gjennom nordområdemeldingen fra 2005. Den rød-grønne regjeringen kom til duk og dekket bord. Det er heller ingen nyhet at regjeringen har fokus på nordområdene. Allerede i Soria Moria-erklæringen ble det definert at nordområdene ville være et av de viktigste satsingsområdene i de kommende år. Dette er nå 7 år siden. Og hvis man ser bort fra avtalen om delelinjer i Barentshavet og grenseboerpass, så er det i bunn og grunn lite konkret som er kommet ut av regjeringens nordområdesatsing. Det er ikke mangel på abstrakte ambisjoner, store ord og gode ønsker fra regjeringens side. Dette er min mening mer mangel på vilje og gjennomføringsevne av vedtatt politikk, og mangel på evne til nytenkning. Høyre mener at en god nordområdesatsing kan representere en av de største vekst- og kompetanseimpulser som Nord-Norge har stått foran på årtier. Hovedutfordringen er å legge til rette for at flest mulig folk kan og vil bo og satse i nord. Landsdelen trenger flere bein å stå på. Det må satses offensivt på kunnskap og kompetanseutvikling, slik at man får økt verdiskapning. Dagens regjering henger ikke med når det gjelder utdanning og bygging av infrastruktur i nord. For at landsdelen skal kunne utnytte de naturgitte ressursene, er det en klar forutsetning. Kunnskapsskolen og forskningsmiljøene i Nord-Norge må styrkes, og man må øke satsingen på kunnskapsbaserte næringer. Sjømatnæringen blir stadig mer avhengig av kompetanse, og dette er en utvikling der Nord-Norge ikke kan sakke akterut. Høyres løsning er å sikre sterk norsk tilstedeværelse og suverenitetshevdelse i nordområdene og på Svalbard, og sikre gode rammevilkår til å utvikle næringsklynger i nord. Dette må gjøres med de eksisterende forskningsmiljøene i landsdelen. Regjeringen har varslet om en mineralstrategi, og det er bra, men det var Høyre som i 2011 foreslo at det måtte utarbeides mineralstrategi. Verdiene vi har, må tas godt vare på. Det må lages en helhetlig forvaltnings- og utviklingsplan for en bærekraftig utnyttelse av naturressurser. Det må være strenge miljøkrav, og om nødvendig skal det styrkes. Høyre vil videreføre samarbeidet mellom norske og russiske organisasjoner, institusjoner og folk-til-folk-samarbeid. Dette for å nevne noe. På kysten av Nord-Norge har fisken i årtier vært hovednerven og en forutsetning for bosetning. I 2011 eksporterte sjømatnæringen i Norge over 53 milliarder norske kroner, og dermed en av våre største og viktigste eksportnæringer. Jeg ser med bekymring på hva som skjer når den rød-grønne regjeringen øker tollen på matvarer. De skyver den norske fiskenæringen foran seg for å sikre Senterpartiets stemmer. Det er i dag stor optimisme også i forhold til næringer innenfor marin sektor, oppdrett, vindkraft, mineraler og reiseliv. Og endelig ser det ut som befolkningsnedgangen har snudd i veldig mange kommuner. Høyre vil være garantisten for nye ideer og bedre løsninger i nordområdepolitikken. Vi vil legge til rette for at Nord-Norges befolkning og lokale myndigheter kan ta ledelsen i utformingen av vår egen framtid. Myndighetene må i større grad snakke med dem det gjelder, med dem som vet hvor skoen trykker.